Hei, og velkommen til et nytt blogginnlegg. I dette innlegget skal vi se på de 7 mest stilte spørsmålene rundt Ismanet ERP. Og hva Ismanet ERP? Jo, Ismanet ERP selvfølgelig et komplett nettbasert økonomi- og logistikksystem i Skien. Og Skien jo et ord som blir slengt rundt opp dagen, og Skien representerer en ny forretningsmodell. Du slipper å tenke på store investeringer som servere og vedlikehold, og du betaler kun en månedlig sum for å benytte deg av programvaren du faktisk trenger. Du kan fleksibelt skalere brukere og funksjoner opp og ned etter behov. Og oppdateringer skjer jo selvfølgelig automatisk og gir deg ingen ekstra kostnad. I korte trekk så betyr det at man lenger ikke trenger å ha og tenke på å ha en egen in-house server og alt dette medfører. Så her kommer de 7 oftest stilte spørsmålene om Ismanet ERP. Spørsmål 1. Jeg har Visma Business og Visma Global i dag, eller et annet on-premise økonomisystem. Er ikke dette bra nok? Når det gjelder Visma Business og Visma Global, så er dette selvfølgelig fullgode systemer. Og utviklingen på disse er fortsatt i full gang. Men igjen så er dette on-premise-programmer som i tillegg til kostnad på selve programmet, så trenger man en server for at man skal kunne kjøre disse. Dette medfører at man enten må leie en såkalt ASP-server eller ha en egen server in-house. Dette medfører selvfølgelig en ekstra kostnad for dette, samt at man må legge til kostnader som oppstår når man for eksempel skal oppdatere til siste versjon. Med et skybasert økonomisystem som Ismanet ERP, så trenger man ikke tenke på noe av dette. Systemet er tilgjengelig fra hvilken som helst enhet, og det er alltid oppdatert. Spørsmål nummer 2. Hvor mine data i Ismanet ERP plassert? Datasenteret på Ismanet ERP plassert i Amazon sin nettjeneste i region Stockholm. Så dine data selvfølgelig trygt lagret innenfor EU. Spørsmål nummer 3. Hvordan flytter jeg mine data til Skien? Per dags dato det ingen innebygget funksjon for å automatisk importere eller overføre data til Ismanet ERP. Men avhengig av hvilket system du bruker i dag, finnes det tredjepartssystemet som kan håndtere noe av dette. Spørsmål nummer 4. Hvor enkelt det å integrere Ismanet ERP mot mitt logistikksystem eller andre systemer? Ismanet ERP tilbyr allerede i dag en markedsplass for integrasjoner mot tredjepartssystemer. Og de fleste systemene i dag har allerede åpne API-er som gjør at det lett integrerer systemene mot hverandre. I tillegg har Ismanet ERP markedets sterkeste logistikksystem, som gir deg samtidsbasert over innsikt i hele verdikjeden. Uansett så ta en prat med oss rundt integrering av ulike løsninger. Spørsmål nummer 5. Er tjenesten sikker? Data lagret i Vismas skysystemet lagres i datasenter i Europa og følger selvfølgelig lokale europeiske forskrifter og krav om beskyttelse av datasikkerhet. Fysiske tiltak for å beskytte dine data inkluderer låst og alarmert med 24/7 overvåkning, ekstern og intern videoovervåking og sporbarhet av tilgang til lokalene, miljøkontroll og avbruddsfri strømforsyning som blir testet regelmessig mot fiktive strømbrudd. Tjenesten i tillegg selvfølgelig sikret med tofaktorautentisering for pålogging. Spørsmål nummer 6. Hva menes med tofaktorautentisering? Dette en sikkerhetsapp på telefonen eller koder du mottar for å godkjenne innlogginger på systemet. Dette vil gjøre deres brukerinformasjon umulig å komme igjennom på, med mindre hackeren fysisk har tilgang til enheten til din ansatt og det korrekte brukernavnet og passordet. Spørsmål nummer 7. Må jeg ha et skybasert ERP-system? Man må selvfølgelig ingenting, men i mange tilfeller så er det økonomisystemet som er årsaken til at man må drifte en egen serverløsning. I dag blir flere skybaserte tjenester tilgjengelig, og du bruker mest sannsynlig andre skybaserte systemer allerede i dag, og som kanskje ikke snakker med dagens ERP-system. Effekten av et skybasert ERP-system det at det snakker sammen med andre systemer, oppdateringer skjer automatisk og har ingen kostnad, så du slipper da å tenke på servere og vedlikehold. Og man betaler selvfølgelig en fast sum per måned for å benytte deg av tjenesten. Forutsigbart, effektivt. Vil du vite mer? Ta en prat med oss, kontakt oss, e-post, telefon, og som jeg alltid sier, jobb enkelt, jobb smart. Vi ses i en annen video. Ha det!